Jeg har alltid vært tiltrekket av helter som lever alene ute i skauen og spiser barkebrød og lager spikersuppe. Tarzan, Yukon og Bumbo, de var slike fyrer. Jeg lurte på om disse fantes på ordentlig når jeg var liten. Jeg reagerte på at de aldri gikk på do. Tarzan bodde i en flott hytte oppe i et tre, men do, det hadde han ikke. Vi så aldri hvor han slo lens. Han fikk seg dame etter hvert. Selv om hun ikke fikk vannklosett, så måtte han vel avkreve sin apemann et noenlunde sanitærforhold. Det var her logikken brast. Tarzan var helt klart ingen håndverker med utbyggingsplaner. Det var sikrere å tro på julenissen. Han hadde tross alt en låve å bo i. På våre hjemlige tufter så hørte vi om Anna i Ødemarka og om Dankert Anna oppe i Finnmarka. Folk som levde på grensen av der det gikk an å bo. På 60-tallet så fikk vi historia om to kvinnfolk som bodde alene på en fjellgård i Telemark. I 1974 så skrev Knut Eidem om disse ruidamene. Jeg sitter og leser i denne boka og lurer på hvorfor historien var så spektakulær at disse damene ble invitert til kong Olav på slottet. Sjåføren hans kjørte med limousin fra Oslo til dalen i Telemark for å hente damene. Daggeren døtte, dette måtte jeg sjekke opp i. Det er bortimot 20 mil fra Horten opp til enden av Bandakanalen. Boplassen til damene heter Rui. Faren deres utvandret fra Sverige. Men hvorfor i huleste dro han til dalen i Telemark? Andre svensker kom til Norge som rallare og bygde jernbaner. Det finnes ikke en skinnestump i nærheten av dalen. Og midt på 1800-tallet så var vel kommunikasjon med omverdenen begrenset til vannveien i området. Hva skulle den i Norge etter? Hva drev den med? Altså enda en grunn til å dra opp til Rui-plassen. Tokke kommune, den vet å bruke Rui-historien i turistøyet med. Noen klikk på internett gir deg full info. Noen kilometer opp fra dalen så kan du gjemme bilen i et lite skar i en skarp sving. Et skilt forteller deg hvilken vei du skal gå. Ei, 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 tenkte jeg. Sikkert en halvtime med klatring og en jungel av nypetorn og brennesle. Dette var sikkert en av de dramatiske detaljene som isolerte de gamle damene fra omverdenen. Spesielt på vinteren, tenker jeg. Men det var jo ikke langt, jo. 300-400 meter, kanskje? Så her kom Sjevenius, da. Her kom han i 1870-året. Og han var jordbruksarbeider og var kjent for å være veldig flink til arbeid. Og stien var ei brei anlagt steinhylle av anselig alder. Ingen problemer med å komme dit med hest og kjerre, selv i gamle dager. Været var helt kanon denne dagen, og jeg lengta etter en kaffekopp i sola. Synet som møtte meg var langt fra det jeg hadde forventet, nemlig en liten gård som helt sikkert lå vippa på stupet oppe i fjellsida. Men der tok jeg feil. Det var helt enkelt en bitte liten husmannsplass i skråbakke, men allikevel sikkert tøft for to damer som var 1 meter og 20 høye, og skulle skaffe mat, vann til kuer og høner og litt av hvert hver dag. Men det vi helt sikkert vet er at i 1870 kom Johan August Sjevenius vandrende fra Bohuslän i Sverige, og han fikk vigsel og bo på Rui, og her ble han boende til han døde i 1934. Størrelsen på husværet deres underskrev et minimumsbehov for takhøyde. Det var utrolig primitivt på innsida. Utsida bøyd dog på spektakulære syn. De hadde en utsikt som kunne ta pusten fra det. Rundt på plassen så ligger det gigantiske rullestein som sikkert har bydd på mye dramatikk da det kom deisende ned fjellsida. Gurine og Ingerine hadde søsken som hadde fyket i USA for plenty år siden. Men disse jentene, dem blei. De hadde ikke telefon eller strøm, og derav ikke radio og TV. Hva fylte de fritida med? I kjølvannet av kongebesøket så kom filmavisa til gars i 1957.
Dette dalen i Telemark, og opp til en av de øverste gårdene i denne bygda la han veien en dag, en ganske alminnelig Ola Nordmann. Men han kjente seg snart som en kjempe i tunet hos ruejentene. De er blitt som et sagn i bygdene søstrene Ingegjerd og Gurine Rui, som har levet et langt og arbeidsomt liv der oppe i lia. Broren og yngstesøsteren i Amerika for lengst, men ruejentene blitt hvor de var, og drev gården med fullt husdyrbruk helt til i fjor. Nå de midt i 80-årene, små i kroppene, men lette på foten i vassbæring og vedhogst, og opp og til med på leiken når kamera ber om en solskinsfortelling. På TV i senere år så har det gått en serie som heter «Der ingen skulle tro at noen kunne bo». Der blir vi kjent med flere skjebner à la Rui-damene. De var faktisk ikke alene om å bo kommelig og isolert. Gårdene langs fjordene på Vestlandet går vel egentlig Rui-plassen en høy gang. Der bor og bodde folk som måtte heises ned til fjorden og var uten kontakt hele vinteren. Selvfølgelig har noen av dem nå parabol på veggen, og selvfølgelig internett. Rui-damene var født i henholdsvis 1872 og 73. De gikk på skolen litt lengre opp mot toppen på et sted som heter Eidsborg. Jeg ville vel anta at de utviklet seg normalt, og at det kom noen vandrerbeilere på døra dan og vann etter århundreskiftet, da søstrene var blitt modne. Men kanskje faren kjeppjagde mannebeina? Jeg tipper at damene ikke hadde blitt lenge oppe i ura om det kom en oppdresset kar for å ta med seg den ene til storbyen. To søsken dro jo til USA. Hvorfor ikke Gurine og Ingerine også, da faren døde i 1934? Forfatteren Eidem, han spekulerer i noen romantiske hendelser fra deres oppvekst. Disse utarta ikke lengre enn til noen tekstlinjer i boka. Å komme med noen andre insinuasjoner i bokform på 70-tallet ville vel være å banne kjerka. Men i 2014 så kan vi lett øke takhøyden for tankebanene. Å traske rundt på plassen og gjenskape bilder fra smalfilm som finnes på nettet, ja det var moro. Jeg tenkte på hva som lett hadde kunnet rasere dette imaget og denne romantiske historien. For eksempel om de hadde fått strøm, innlagt vann, TV, bil eller telefon. Lisette og Ivar Hauklisæter, de eier Rui-plassen nå og passer godt på den. Gurine og Ingerine døde i 1963 og 65. De siste dagene tilbrakte dem på gamlehjem nede i dalen. De er begravd på kjerkegården til Eidsborg Stavkjerke, litt lenger oppe i fjellsida. Jeg anbefaler en tur til Rueplassen, men les det opp på emnet først, for jeg har bare skummet fløten.